Ok, så selv om det går til dag nå, så det så mange zombier som prøver å komme seg opp til meg nå. Jeg død faktisk av en zombie nettopp, fordi at jeg skal bare sette på kameraet mitt. Åh, så jeg må rett og slett lage meg et sverd da, og bare ta de zombiene som rundt her, for de klarer tydeligvis å komme seg opp i denne plass. Men uansett, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Nordavind, og i dag folkens er tilbake med enda mer Zoon på min kanal. Og vi skal fortsette på da vi slapp siste gang, rett og slett, vi skal fortsette på farmen som borte her. Jeg har jobbet litt off-cam, som jeg skal vise deg etterpå, men i dag så må jeg begynne å sette ut litt mer seed, så litt mer dekorasjoner, og så videre, og så videre, og så videre. Så jeg skal ta med to av dem her, jeg skal ta med en til her, jeg skal ta med en sånn der, sånn. Jeg skal ta med en spruce, jeg skal ta med litt forskjellig egentlig. Vi kan ikke gå frem og tilbake og egentlig ha det, så jeg er artig person her. Så, men vi trenger i alle fall, vi trenger en hoe. Hoe. Nei, vi trenger en sånn, ja. Jeg vet ikke hva heter det. Du lager alle fall en gård eller farm eller hva du inn kaller det med deg. Ja, så trenger vi også noen bøtter. Jeg har faktisk en del iron her også. Helt fantastisk at jeg har mye iron. Sånn, skal vi se da. Klarer vi å... Ja, kan lage tre bøtter. Det er supert. Da kan vi få tre bøtter med vann. Alright, så da vet du. Da tror jeg egentlig vi er klar til å legge på tur og gå av gårde. Eller gå av gårde. Gå av gårde. Ja, ja, nei. What? Hæ? Jo, det blir jo sånn dette. Ok, men uansett, oi, shit, nå hører jeg en zombie her. Nei, du, hvor du han? Hvor du han? Jeg hørte deg. Jeg hører deg, kompis. Hvor du han? Zombie. Hvor du han? Der tror han jeg. I grotta her. Jo, her vet du, her er zombien. Nei, den er ikke. Tulla, det var ikke her, man, heller. Ok, nei, men vi trenger ikke å bry oss veldig mye om det. Jeg skal egentlig bare springe og hente noe mer vann. Siden at vi må jo la noen diverse hull og sånn i gården vår, sånn at vi kan farme vete og sånn, så vi kan lage oss brød til slutt. Åh, vet du, jeg gleder meg så til jeg kommer hit, for her skal jeg lage en brygge, og jeg gleder meg så mye. Ny lyd på vann nå, det sier jeg. Det er så... Åh, du, jeg trenger. Jeg trenger det der. Det der, trenger jeg. Sugar canes, jeg trenger. Sånn, herlig, fikk vi sugarcane så. Så for det, vi må jo lage noen ting vi kunne ha tjente med. Selvfølgelig så dødde jeg jo, jeg var level 30. Men nå er jeg i alle fall level 5. Så det var jo ikke så veldig positivt. Men som dere sikkert ser, så har jeg også jobbet litt off-cam. Jeg har suttet opp litt mer her. Litt mer dirt, så det skal se litt mer... Så det skal se litt mer bedre ut, for å se på den måten. Jeg vet ikke om det ble så veldig mye bedre, men jeg synes i alle fall det så mye bedre ut, som det sikkert skjer her. Ja, bare egentlig bygde meg bare litt oppover, så gjorde jeg det her i går kveld. Så, men det funket, så da må vi egentlig bare begynne. Tenk at vi skal, hvor skal vi begynne da? Skal vi begynne neder, skal vi begynne på toppen? Jeg tror jeg lurer seg at vi begynner på toppen da. Jeg tror det, ja. Så jeg skal passe den her borti der. Her skal passe den ut. Og så skal jeg passe den her borti der. For en vannskille her. Nå skjønner jeg litt sånn. Hva heter det? Nordavind gir deg tips. Survival tips i Minecraft med Nordavind. Nei, men yes. Siden en water source, den kan gi 4 sånne soils etter her. Den kan gi sånne farming. Den kan gi 4 sånne. 4 på langs, 4 der, og så 4 ut dit. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, og det. Og sånn funker det. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så da kommer den her til å dekke hele området her. Samme gjør den oppe her. Det er litt vanskelig å forklare når alt sammen er for så vidt på engelsk og sånn egentlig. For alt sammen det er jo på engelsk. Skal vi se her nå. Jeg skal lage noe som heter en uendelig vannskilde som jeg kan få tak i vann fra. Så må jeg beklage stemmen min. Som jeg skal lage her nå. Så da putter jeg en vannbøtte her. Og så må jeg ha en vannbøtte til. Da tar jeg oppå der. Skal vi se nå. Kom hit da. Der, sånn. Da er den fra der. Nå kommer det til å bli jord på der hvor jeg putter den. Der, sånn. Og da kan jeg forsyne meg med gratis vann her. Sånn. Og det var sånn skikkelig pro-tips, ass. Skal vi se nå. Ikke blitt jord. Se at det er et eller annet her som ble til jord. Ok, men det går fint. Da starter vi i hvert fall på neste her nå. Neste lag. Skal vi se nå. 1, 2, 3, 4. Da setter vi den her, gjør vi. Sånn gjør vi.
så 1, 2, 3, 4, 1, ok, det, går, det gikk akkurat, så bra. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ok, og så kan vi putte en nesten her. Skal vi se nå, 1, 2, 3, 4, tar vi bare den der også. Jeg vet ikke hvorfor jeg tar den der, men vi gjør det bare der. Ok, så da må vi springe tilbake og hente mer vann, for at det blir litt sånn, ok, da må vi springe tilbake og hente mer vann, da, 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 da. Men det går fint, så den her ikke blir til jord, så jeg ganske happy. Det kan sikkert skje, så det blir herlig, og da bare, jeg har bare lyst til å putte opp en, nei, glem det, jeg kan ikke gjøre det, jeg kan ikke gjøre det. Ja, så det blir vel egentlig å bare lage dem her nå. 1, 2, 3, 4, putter vi en vannkilde her. Og så 1, 2, 3, 4, putter vi en her. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, ja, det blir vel sånn her. Så det blir bra, tenker jeg at jeg skal ta noe mer etter det her nå, for nå blir den her ødelagt selvfølgelig. Da kommer den ned til mitt tredje lag, eller tredje, jo, tredje etasje, nei, tredje lag, det blir jo 1, 2, 3, jo. Blir det, vet du, 1, 2, 3, 4, og så putter vi den her. Så 1, 2, 3, 4, bla, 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 og putter vi bare den her. Så nå var det ikke akkurat 4 det her da, men det går fint. Så da må vi plassere ut frøene våre, så vi kan dyrke litt vete. Jeg har bare 21 av dem. Der, oi, skjer der, mye, oi, det er mye akkurat å vekke som eneste gang. Jeg husker ikke hvor lang tid det tok for at de ble til vete, det husker ikke jeg. Men var ikke noe rundt, kanskje sånn en halvtime eller sånn, hvis det står konstant, jeg vet ikke, jeg husker ikke. Jeg husker ikke, jeg skal ikke prøve eller på å gjette meg frem til det. Men det er stillig, det er kjempestillig, da får vi i hvert fall sette opp en farm av det her nå. Har vi gaten vår, og så er det bare, velkommen til Nora Vins farm. Åh, vi må pimpe den opp, vi må se bare pimpe den opp, vi må det. Skal vi se nå. Jeg har veldig lyst til å gå ned i en gruve og begynne å mine, mens vi venter på litt frø og sånn blir til vete. En eller annen gang. Så, skal vi se nå, jeg har et lite triks også, jeg har i ærmet, som jeg skal ta og så prøve ut, før vi tar og så runde av episoden her. Jeg har altså, har et lite sånn luretriks, luretriks med Norvin. Ja, det er vel ikke luretriks, det er vel egentlig bare en annen måte på å få tak i, og få tak i det her fantastiske frøen. Skal vi se, vi fikk 4 sits her. Jeg har veldig lyst til å ta med, hva var det jeg har lyst til å ta med igjen? Jeg skulle ikke bare ha noen poteter sånn, og det hadde jeg. Eller noen gulrøtter, det hadde jeg ikke. Jeg har ikke det. Nå husker jeg ikke hva jeg skal gjøre igjen. Søren nå. Søren nå, jeg husker ikke hva jeg skal gjøre igjen. Det der var gitt igjen jeg. Åh, det var gitt igjen jeg. Ok, vet du. Vi bare gjør, nei, det var pimp opp det, sånn, ah, nå kom jeg på akkurat siste liten. Det var flaks, det var flaks. Sånn, der, vi må også lage, skal vi se da, vi må også lage noe skilt, siden jeg skal ha noe skilt på, på våres fantastiske farm. Der, sign. Sånn, og så har vi torches, herlig, og da kan vi bare gå tilbake, og så pimper vi den opp. Så blir vi egentlig bare hoppe litt av trærne og sånn, blir jeg. For noe, i alle fall. Så jeg har bone meal her. Når du plasserer ut en bone meal, så får du gress. Og da kan vi egentlig bare ødelegge dem. Se om du finner lykken på å finne frø eller sånt, for eksempel. Det er en ting du alltid får, det er i alle fall blomster. Det får du alltid. Ok, så da, vet du, da fikk jeg en del seeds. Jeg fikk også en del blomster. Jeg fikk 48 stykker, og det er supermasse. Uansett, da skal du plassere ut den her. Du skal kalle det Noravinds... Noravindens, hva skal vi kalle den da? Skal vi kalle det gård? Gårdsbruk? Gårdsbruk? Vi kaller det. Vi kaller det gårdsbruk. Bare for at det høres kult ut. Ikke på grunn av at det er et stort gårdsbruk, men liksom. Bare for at det høres kult ut. Bare derfor. Så, da skal jeg bare passe ut de siste her nå. Vi ser at det har kommet litt, de har kommet litt lengre her nå. Jeg har liksom bare gått frem og tilbake, og så, ja, jeg har ikke gått så langt egentlig. Vi ser nå, oi, shit, der, sånn. Går vi her, og så passer vi ut det siste vi har nå. Har vi 10 stykker igjen. 3, 1, 2, 3. Alright, så da vet du, det fungerer ganske bra. Da tror jeg jeg skal stå her i en 10 minutters tid, så skal vi se hvor langt jeg kommer egentlig. Til neste episode. Så, hva skal vi i neste episode? Det er jeg litt usikker på. Jeg tror i alle fall at dette er ting jeg skal gjøre off-cam. Å dekorere denne farmen her, det skal jeg gjøre i en annen episode. Siden at dekorasjonen sånn på en farm, det har jeg veldig mange ideer på, og jeg vet veldig mange
ting og hvordan jeg kan kvirre det. Så jeg gleder meg I alle fall til å prøve det. Neste episode tror jeg nok egentlig vi skal ta... Oi, shit. Tror du så godt død 50 ganger nesten, jo. Så neste episode tror jeg nok vi skal ta oss og hoppe ned I en gruve og finne en del mineraler. Så nå trenger jeg virkelig mineraler. Det tror jeg nok kan bli en veldig god video. Og en veldig interessant video å se på. Så nå finne mineraler og sånn, det veldig artig å se på. Så da må jeg si... Tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Ta gjerne og trykk på en tommel opp. Ta gjerne også kommenter. Ta gjerne også abonner, så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes I morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.